Hallo, wo wir gehen? Warte, komm her, Natalia! Komm her, Natalia! Die Wechsel ist nicht Natalia. Skriemt die Forskjøret Kling. Og det er nå Nora Haugen, Ingrid, Helene og Tonje som løper. Ja, ser ut som Elisabeth Slettum kommer opp. Det er Tyrvings sitt lag som går bort her og blir norsk mester foran Sjalk og deretter Sandnes.